Interaktivitet er jo den største forskjellen på film og spill. Fordi filmen den går sin gang om folk følger med eller ikke. En ting vi ikke gjør nok av, Karl, er å snakke med de som faktisk lager spill. Det er jo noe vi har lyst til å gjøre mer av, og nå drar vi ikke på messer og sånne ting lenger heller. Men nå har de kommet til Oslo, faktisk. Det har kommet opp til flere spennende personligheter fra spillindustrien til Cinemateket i Oslo, og vi skal intervjue dem da. Ja, dette er jo et arrangement satt i gang av NFI, som har et prosjekt for kompetanseutvikling. Og Sam Barlow, for pokker, Carl, er her. Sam Barlow er her. Dette er jo mannen bak Immortality og Her Story, blant annet. Også Silent Hill, Shattered Memories. Mm-hmm. Og Immortality er et spill som jeg ga 9 av 10 da vi anmeldte det i Level Up. Vi hadde på opp til flere av oss på topplista over 2022-spill. Jeg vil lite 10 av 10, faktisk. Ja. Det er såpass. Det var på andre plass, rett bak Elden Ring. Og jeg er jo dritspent på hva slags type person dette faktisk er, da. Ja. Er han lett å snakke med? Er han hyggelig? Vil han dele? Eller er han litt sånn diva-spillutvikler? Jeg visste ingenting om det på forhånd. Nei, man vet aldri med disse kunstnersjelene. Noen av dem er kjempehyggelige, og noen av dem er litt rare. Mm. You never know. Og så er også Fredrik Olsson fra Frictional Games til stede. Han har hatt ansvaret for, altså det kreative ansvaret for Amnesia The Bunker, og har jobbet da tidligere med andre Amnesia-spill i Frictional. Også vært involvert i Little Nightmares, faktisk. Så dette her er en stor dag. En stor dag hvor det er lov og mulig å være faktisk spilljournalist i Oslo. Og det er første gang i de 17 årene som jeg har jobbet med spill, at jeg får lage min egen idé, noe som er mitt. Jeg får nesten begynne da, Magnus, med å si at nå er det jo en stund siden du på en måte forlot innholdsdelen av norsk spillbransje. Nå sitter du i NFI. Og med å si at det er ganske gøy at en av de tingene du gjør er å hente superstjerner til Norge, sånn at vi kan møte dem. Så tusen takk for det. Hvor kommer dette herfra? Altså, vi jobber veldig mye med å gi tilskudd til utvikling og lansering og de typiske tingene som man forbinder med spillsatsinger til NFI da, men vi har oppgaver om å kompetanseheve norsk spillbransje for eksempel, og det vi har gjort den siste tida er at vi har begynt å ta disse kompetansehevende tiltakene ut til offentligheten samtidig og åpne de ikke bare for norsk bransje, men også for publikum og så videre. Dette her er jo litt sånn som passion project for min del. Altså lidenskapelig opptatt av narrativ i dataspill og de unike egenskapene det har i forhold til andre medier, så har jeg gått til brygga på en sånn greie om narrativ. Fredrik Olsson har vi hatt, han sitter jo i ekspertpanel denne runden her for utviklingstilskudd, og har vært liksom en sånn venn av oss gjennom mange år, helt siden vi reiste rundt i Asia med han på en sånn nordisk greie. Du har vært her i Oslo i dag for å snakke om hvordan du forteller historier i Amnesia-spillene, og det handler jo da mye om å skremme spillere. Kan du si litt om hvordan du går fram for å fremkalle den type skrekkfølelser i Amnesia-spillene hos spillerne? For det ligner jo ikke på andre skrekkspill. Altså, ljud i horror er veldig viktig. Altså, bygga upp en förväntan eller en låt spelaren faktiskt föreställa sig vad det är som sker istället för att visa upfront rakt i ansiktet på det. Vi jobbar mycket mer med den psykologiska aspekten på det sättet att låta spelaren bygga upp om de hör ett skrapande ljud eller vad det nu är för någonting, att det är det. Det tror vi är en mycket starkare kraft. Ljud också, om du tittar på hur du kan få saker i miljön att spela in, som till exempel att du faktiskt kan låta spelaren höra från ett hål i väggen att det sitter någonting och andas. Amnesia The Bunker, så hade jag ganska tidigt den här att jag vill att du ska vara där ute, du ska hitta ut från bunkern. Du är ute och springer i de här korridorerna och så helt plötsligt så bara boom, blir det svart och du hör ett skrik och du hör ett monster komma ut och börja gå i gångarna. Och du har den här ficklampan som är så högljudd och allting sånt. Och du tänker, okej, okay, I'm in the shit. David, du var ju på en måte ordstyrer under debatten mellan två, kan man väl säga, giganter inne i historieberättning i spel. Själv är du färsk. Du har ju varit med och utveckla manuset till Snusmumriken och tagit dina första skritt in i spelbranschen. Hur var det att sitta och snacka med dessa folka? Man blir ju fylld av ärefrukt. Det är ju
legender, giganter i spillverden. Så jeg gjorde min research og vel så det. De siste par ukene så har jeg spilt alt av spill og hørt på alt av intervjuer de har gjort. Men du har jo en bakgrunn i tegneserier, romanusforfatting til andre medier og så videre. Hvordan kom du inn i spill? Jeg har jo skrevet alltid, og så har jeg jobbet i film og tegneserier, men så snakket jeg mye om historiefortelling i podcasten min. Så jeg tror rett og slett at Are på Hyper Games hørte på podcasten min og tenkte, la oss teste han ut, og så kom han inn på den måten. Så jeg tror det er sånn jeg kom inn. Hva blir det neste for deg innen spill? Nå jobber jeg med en, hva skal jeg si, en norsk spillveteran på to nye spill som jeg ikke kan si så mye om enda. Så i tillegg så har jeg fått støtte fra Midtnorsk Filmsenter til mitt eget spill, SideQuest, så det jobber jeg på nå. Så totalt spillutvikling. Sam Barlow kommer inn som gjennom et talentprogram som vi har for kvinnelige spillutviklere i Norge. Og da er det Ellen Lys Einarsen som var og presenterte og loset oss gjennom hele programmet. Hun valgte da bare hun skulle ha Sam Barlow. Og han takket ja, så han har vært hektet på UP-programmet sine. There's probably like four or five different stories for where immortality came from. Because there's like a silly, perverse one where people kept calling the previous games interactive movies, right? People would call her story an interactive movie. And as a movie buff, I'd be like, no, they're not. It's not an interactive. It's not like a movie. Movies are different. And so there was an element of me that was like, ah, screw it. I'll make an interactive movie then, right? Like, I will make this about movies. We had this match cut mechanic. There was an early version of it where any time whilst you're scrubbing, you could just click and it would do a match cut. And it didn't feel magic enough. So then we were like, okay, let's have it so that you have to enter a special mode. You're in match cut mode. And when you do that, there's a little bit of vignetting and a slight fisheye. And it's almost like you're in a sniper mode of a first person shooter. But we've got to like make that moment feel special and magical because we're doing all this clever stuff behind the scenes, but we need you to really feel that when you're doing it. Takes a sip from his coffee, then notices movement on the street. The figure with the long coat, heavy bag. The figure walks into the apartment. Goodman pours his coffee out the window, screws the lid on his thermos. He waits a beat. Sees a light turn on the second floor. Santora's apartment. Quickly gets out of the car, jogs to the apartment, and out. I'm going to seduce Carl Greenwood. You know, when her story came out, it had weeks, if not months, where it was still on the page on Steam, where all the gaming forums, it was, there were still threads at the top where people were playing it and discussing theories. Like that, you know, for a small game like Her Story that didn't have any marketing, the buzz kept it going for like a good couple of months. But I think that was like the end of this golden era where now a cool indie game will come out, it could have buzz for 2 days, and then swallowed up, and then boom, Hades is out, and then boom, this other thing's out, and then boom, big new TV show. So I think that's like the biggest kind of existential threat is how do you sort of fit in to that ecosystem? All I try and do is make something that I've not played before in the knowledge that then there will be an audience out there that this is the thing they really want to play. They might not know it, right, which is the hard bit, but you know, I could be trying to chase the trends or make something that's a clone. And that might, in some cases, be more lucrative. But for me, it's like, no, I want to make something that people play it. And in a couple of years, if someone's like, hey, did you play Immortality? Be like, yeah, and it's still there. I remember this game, right? There are games I've played that go in and they're fun in the moment, but they don't necessarily stick in your mind. And, you know, for me, that's the goal. Give us a turn. It's not who you think he is. Are you funny? Is she okay? Did the earth move for you too?